Når de hørte at ISIL har etablert kalifatet, føler de at det er noe stort som de må støtte. Vi oppfordrer hele tiden folk til ikke å reise ned for å krige. Men man forstår hvorfor de reiser når verdenssamfunnet ikke gjør noe med situasjonen i Syria, sier Belkilani. Hvorfor føler det som noe stort som må støttes, Belkilani? Fordi de er blitt indoktrinert til at det despotiske og totalitære, 100% udemokratiske, kalifatet er den eneste riktige styreformen. Hva skulle verdenssamfunnet gjort i Syria, der muslimer kjemper mot muslimer? Hver gang verdenssamfunnet griper inn, er muslimer de første til å komme flengende kritikk. Jeg har svært mange muslimer. Hater at vantro, men de helt tatt setter sin fot på muslimske ord. Gjør det, får de kritikk. Gjør de ikke det, får de altså også kritikk. Ord opp selv i orden opp selv i de religiøse og despotiske rotet som gjennomsyrer store deler av den muslimske verden. Men nei, offerfølelsen er så sterk at det er naturligvis som alltid the usual suspects, de vantro, som har skylden. Jeg begynner å bli dyktig lei av denne uansvarlige, barnslige, stakkarslige sytingen om alle andres feil. Total mangel på selvinnsikt og egenvurdering.